Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny video på kanalen min. Nå skal jeg spille The Room 2. Jeg ble jo endelig ferdig med eneren til slutt. Og sist jeg sjekket, så spilte jeg The Room 2 sist i 2017. Så det er 4 år siden. Så det er ikke noe jeg husker fra dette spillet, mest sannsynlig. Kanskje et par ting her og der. Men vi kjører på med New Game på The Room 2. Ok. Tutorial, men jeg trenger jo ikke da. Jeg vil ikke ha tutorial. Eller er det bare sånn som kommer, liksom, med vilje? Kanskje jeg må gå gjennom dette? Åja. Click back. Jeg skal bare gå rett gjennom denne her, så be right back. Jeg tror tutorialen er ferdig nå. At det var kun i begynnelsen, det var... sånn tutorial, for nå står det ingenting her lenger etter det sto Explore the Room. Så da tenker vi bare fortsette. Jeg tenkte jeg skulle gi sånn jeg er all dritrass, så kom jeg ASAP vekk fra tutorialen, men da fortsetter vi her da. A strange brass sphere, den skal sikkert til midten her den. Boink. Wow. Oi. Code, men... Åja, oh, ikke det. Åja, oh, skjønner. Ok, vent litt. Fem bokstaver er det da. Skal vi se. Jeg vil bare beklage for det kan være at det kommer litt museklikk på mikrofonen som det tar opp. I'm sorry. Jeg har enda ikke skjønt hvordan jeg får fikse det, så beklager. Jeg kan prøve da, jeg tviler. Skal vi se. Åja, hæ? Vent litt. Åja, N E, oh, det er bare deg, ja. Ok, ok. Men hvordan blir den? For den er jo E. Jeg skjønner ikke noe. Ok, vent, vi må explore litt til, for det må være et eller annet her. Hvor det står det bokstavene på et eller annet vis. Her kan vi ikke gjøre så mye, tror jeg, før vi får tak i den tingen der oppe. Og det er 3 av disse her symbolene. Det er ikke noe som tilsier at det skal være noe, noe der. Hvor er det jeg har glemt å se noe? Åja! Jeg har helt glemt den der, jeg. Er det mulig? Denne her kan vi sikkert... Gjør ikke det, ja. Er det mulig? Er det dum? Ok, der har vi det. Åh! Ja, ja, vi har det nå i hvert fall. Vi har det nå. Ta-da! Herlighet. Jeg hadde helt glemt at den eksisterte en gang. Ja, yeah, this looks interesting, da skjønner jeg også. Boink! Oho! Men, skal vi se. Oi, du har en veldig rar shape. Nei, da, vi egentlig var ferdige med det bordet her da, sikkert. Vi skal bort hit. Og så sikkert ta den oppe her, kanskje? Boink! Oho! Sweet. Ok. Oi! Altså, dette her blir liksom bare freaky, freaky, freaky. Fy søren. Har vi neste?
det är väl de symbolerna som är runt på väggen. Nej, runt på bordet menar jag. Där. All right. What now? Åh, oh, det visker lirer i bak. Ja, det takler jeg ikke. Åh, oh, er det mulig? Er det mulig? Jeg kvepper så sinnssykt av ingenting. Ikke få meg til å spille trekspill, jeg bare sier det. Hater det. Wow. Ok. Da, ja. Åh, oh, åh, oh, shit! Er det som skjer? Skal den være... skal den passe, eller skal den være motsatt? What? Ok, der da. Ok. I can't. Er det sånn, nå er det dette her er feil, liksom? What? Altså, jeg må jo egentlig ha den omvendt. Åh, oh, shit! Åh, oh, isteik! Åh, oh, fy grisen! Yes da! Var vi ferdig med kapittel 1 nå? Yes! Åh, oh, herlighet! Og dette var tåren! You've done well to emerge from the crypt sound of both mind and spirit. Though I fear this is only the beginning of your trials. Ja vel. Ok, dette var et veldig kort kapittel. Men, det hadde vært tidligere enkelte kort, enkelte lange. Så jeg vil bare si tusen takk for at du så på dette her. Det er jo skummelt i seg selv, dette her. Men, jeg hater skrekkspill, så det skal liksom ingenting til at jeg bare kvepper av noe som kan potensielt være skummelt. Så liker du pøsespill, gjerne legg igjen en like på videoen, så snakkes vi i min neste video. Over ut, og ha det bra!